Tenkte at du kunne få leke med den her i stedet. Dette er Eva. Den er litt finere, sant? Eva prøver å overbevise sønnen sin Truls om at designerleken er morsom å leke med. Det er fordi Eva har ryddet bort alle de stygge lekene før hun skal ha visning. Om en uke. Den er så sånn skrikende farger, synes jeg. Truls innser i dette øyeblikket at mor har blitt boligkoko. Ikke bli boligkoko. Velg eiendomsmegler 1, så hjelper vi deg å ta valgene som gir deg best pris for boligen din.